Der du skjønte, ja. Der er bakken. Det var fint. Åh, bra morgen. Det var en synd, det bare ikke var mer. Ja. Skal det gå da? Var det i fjor? Ja. Ja. For de som ikke husker det, så lå Ida der i løsningen. Husker du det, Maren? Så du på i fjor da Ida hadde et lite uheld? Ja, det var i svingen der. Eksemplarisk kjørt nå. Litt uste nå. Ja. Forbedringspotensial. Absolutt. Ok, det er ingen som, ingen rumpe man ser nå. Nå restitusjon on point. Yes. Altså, men da, kanskje man ikke hører noe hvis jeg hører. Sånn, det er kanskje bedre. Oi, det er noe sånn. Vi har kommet til Østjankal, og det er jo så fint her. Men det er også, for de som har fulgt med en stund, så vet dere jo at dette her, er mitt happy place da, hvis man kan si det på den måten. Og det er helt utrolig, men i dag så har jeg liksom kjøtt, og så kommer jeg inn på stående skjøtten her, som er liksom det som har vært litt vanskelig her da, hvis man kan si det forsiktig. Og jeg vet jo at det her betyr jo liksom ingenting i den større sammenhengen, og så videre, og så videre. Men jeg får, jeg tror kanskje liksom det er det nærmeste jeg er å på en måte få slags liksom sånn angstanfall på et vis. Panikkangst. At alt, ok, hvis det liksom ikke er sånn interessert skyting da, men alt jeg ser gjennom sikten mitt er akkurat det samme som jeg vanligvis ser. Alt er helt likt, men følelsen i kroppen, det er som at alle muskler bare knyter seg sammen, og liksom den mentale følelsen bare gjør at hele kroppen føles helt sånn gelé. Ja, det er helt forferdelig. Så ja, det er en utfordring dette her da, men jeg skal prøve takle det, og i dag fikk jeg kjenne på det. Det er liksom dag 1 på skytebanen, og jeg har 3 dager til å trene på det. Og så, hvis jeg takler dette her ok denne helgen, så skal jeg være veldig stolt av meg selv. Og så hvis det går skikkelig dårlig, så går det skikkelig dårlig. Det kan ikke gå så veldig mye verre enn det har gjort før. Så, jeg overlevde jo det også, på en måte. Ja. Nå jeg er sliten. Vi er her i Antersjøen, og velkommen til Ingrid sin vlogg. Tiril er like sprek som alltid. Nei, det er jeg faktisk ikke. Men du ser bra ut, og du matcher jo helt enormt. Ja, selvfølgelig. Jeg jobber jo på TV. Det er liksom et blått tema det går i, og hårstrikk, og det er liksom bare... Å, du, hallo? Ja. Ja, det var dødsfin. Selvfølgelig så jeg det. Skal du begynne å selge det, kanskje? Ja, kanskje jeg skal ha, ja. En side hustle. Nei, men bra, bra ønsker jeg. Velkommen. Meg bra jobba. Jeg skjønner ikke hva som er rart med dette. Nei, det skjønner jeg ikke. Dette her er jo normalt. Vi har til og med sånn eye-patches som du kan ha under øyet, for å ikke få rynka under øyet. Sånn på engelsk. Eye-patches, må si det med litt sånn svensk. Øgon-patches. Øgon. Det er så
Din ble jo veldig sånn blank, min ble litt mer. Du må bare gni det utover sånn at du får, og så et lite triks da, er at du tar liksom safta som en bær på okay. brystet. Ok, safta på brystet. Skal du ligge her? Ja, i vannsengene her. Ok, så gjør du bare sånn her, så kliner du bare på, for at ansiktet går jo helt ned hit. Ok, ja, shit. Safta på brystet. Dette er livet, ass. Ok. Jeg har tatt dem halv, ikke fukt igjen den så var. Den er jo liksom løsnet fra kroppen. Ansiktet. Jeg tror virkelig får fram sine beste trikk med sånn maske på. Er du glad for at vi ikke skal gå løp i dag, eller Karo? Jeg er kjempe. Jeg er lov å si at lykke til, gutta! Fy søren! Altså, nå er ikke vi noen værforskere, egentlig, men det lavtrykket her, det gjorde at det hørte ut som alle jentene hadde kols. Og det var dritvanskelig å skyte. Og det var så tungt. Og det var snødd. Jeg er litt sånn, hvis gutta spør sånn, hvordan var det på stadion nå, skal man si hvordan det var? Eller skal man være sånn, det var ikke så ille? Du kan si sånn, det kan jo bli bedre, men nå var det ja. Tungt, eller bare sånn, nei, det var kjempelig. Ja, men da blir jo de veldig overrasket. Det er bedre å si at det er helt tøft og jævlig nå, ja. Så blir det heller positivt overrasket. Ja, så kommer de til å tenke sånn, hæ, jentene er i dårlig form, altså, hvis de synes det var så ille. Ja. Nei, men det var et eller annet i dag. Ja. Sigfrid sa det, han hadde overhørt litt samtale på stampla, sånn everybody feels this way today. Ok, race day normal, folkens. Det blåser, og det er litt sånn spennende vær, så dette blir spennende å se hvordan dette skal gå. Jeg har positive vibes, hatt positive vibes hele uka, så da, det er det eneste jeg kan gjøre. Og så gjør det mitt beste. Forresten, spennende å se hvor lenge dette nummeret vil vare denne gangen, men uansett, hyggelig med et par dager i gult. Ok, jeg måtte bare få på meg vottene mine, for i dag er det ganske kaldt. Men klassisk antall så blir det jo varmt i sola etter hvert, og det er sikkert mye fett. Nå bare beklager litt sånn dårlig vlogging her nå siste uka, men det er jo, for å unnskylde meg, så er det åttende uka på tur. Da begynner jeg å bli sliten. Men løpet i går var jo startet dårlig, avsluttet bra, og ja, det er lett å liksom tenke sånn, å, det var et dårlig løp, men for å være helt ærlig, så er det antakeligvis det beste jeg har gjort i Jantefjellet. Som samlet sett, på en måte med skigåring og skyting og alt. Så, oi, det var veldig tungt å holde. Da må man liksom minne seg selv på det. Og ta ikke bare historieløst, men ta utgangspunkt i seg selv. Så selv om man liksom står på i intervjuestolen, og så er det sånn, ja, det gikk jo ikke så bra, så er det sånn, faktisk, jeg skal være veldig fornøyd. Så, ja. Og i dag er det single mix, og det ja, jeg er veldig, oi, det var utrolig slitsomt å holde. Jeg er veldig glad for at jeg, trenerne har gitt meg liksom tilliten til å få prøve meg på en single mix her i Jantefjellet, som kanskje er liksom det vanskeligste jeg kan gjøre, men også den beste treningen jeg kan få. Så jeg hadde jo kanskje vært et mer bankerskort på en mixabett, men når trenerne da la meg få den utfordringen, det setter jeg veldig stor pris på. Så nå er det en liten morgenjog, nyte utsikten, nettelig min teammate, han skulle jogge inne. Der er en luftballong. Ser du det? Nei. Sluttet var vanskelig. Der. Han skulle jogge inne, og det var jo litt døft på en dag som i dag, så ja, blir jogget rundt på meg. Ok. Det er så mye ambulanser her. Se her da. Og det tror jeg ikke er fordi de skal redde oss, helt på å si, utrørende. Men jeg mistenker at det er for folk i ølteltet som er der. Så man kan jo bare lure på hva som foregår inni det ølteltet i løpet av denne helgen her.
Altså. Da må vi avslutte vloggen fra Atterselva. Filmet litt lite denne uka, tar litt selvkritikk på det, men jeg skylder på at det er 9. eller 8. eller hva søren er uka på tur, så det har vært litt lite overskudd her. Men jeg tenkte jeg kunne filme uansett en liten roomtour, siden jeg på en måte startet sesongen med det. Og vi har jo bodd på mye vandrehjem og så videre, ikke sant? Men her har vi jo bodd veldig fint da, så jeg tenkte jeg kanskje skulle... Her bor altså jeg, her er døra. Litt walk-in closet der, litt siste pakking, et nydelig bad her, mye badekar og ja, masse håndklær, det ser vi ikke på. Og så har vi altså her, siste som skal med her nå, litt hekletøy fra senga her. Og nå har det avreise. Her har vi bare en fantastisk utsikt. Så her har vi kost oss. Jeg har faktisk kost meg mer i Antols enn det jeg har gjort før. Men jeg har fortsatt ikke fått til det stedet her, og jeg bare blir så irritert på meg selv, fordi jeg stiller liksom med godt mot til hvert renn, og tror virkelig liksom at det skal gå, så får jeg det ikke til, og så skjønner jeg ikke hvorfor. Det er ikke sånn at jeg liksom... Ja, jeg bare... Ja... Så litt sånn anger issues her nå etter løpet i dag, som var da fellesstarten, hvor på en måte jeg føler siste muligheten til å liksom få en god følelse her, og så får jeg ikke det. Men man får bare prøve igjen ved neste anledning. Så vet jeg jo liksom at ja, det er ikke sånn at jeg er dårlig til å skyte på fordi jeg skyter dårlig i Antols. Så jeg bare får det ikke helt til akkurat her. Så nå kommer det snart et VM. Det blir veldig gøy. Og en helt annen arena som jeg gleder meg til. Og så... Skal jeg klare å mestre dette stedet her også, før OL 2026? Det får jeg til. Ja. Så nå skal jeg hjem, og jeg gleder meg veldig. Reiser i dag. Var det noe mer jeg skulle si? Hyggelig av meg selv en lue. Matcher. Så det gjør da noe. Kanskje jeg filmer litt på reisen, kanskje ikke. Vi får se. Uansett, så ses vi. Beautiful, beautiful world out there.